Mitt navn Marius Dahlen. Jeg 41 år, oppvokst på Skoppum. Jeg har to døtre, og så har jeg samboer med to stebarn. Jeg jobber for et amerikansk golffirma, Callaway Golf. Der har jeg ansvaret for å drive et team i de nordiske landene. Men det ikke bare det jeg brenner for. Jeg brenner for RS og frivilligheten. Jeg startet som aktiv frivillig i Tønsberg Sjøredningskorps i 2011. Var med der i 3,5 år. Etter det så har jeg vært med på prosjektgruppe og deretter interimstyret for å få redningsbåt og etablere et korps i Horten. Så siden 22. mars, når vi først fikk båten, så har det vel blitt cirka et par hundre timer med undervisning for de nye aspirantene. Men det å etablere et korps og drive et korps er et teamarbeid. Det er veldig mange ressurssterke mennesker som legger ned masse tid innenfor opplæring, operativ, leder, nestleder, baseansvarlig, materialansvarlig. Så her er det mange som skal ha ros, men jeg tror alle deler den felles gleden av å kunne bidra til å sette RSRK Horten på kartet. Jeg er frivillig i redningsselskapet fordi det å kunne bidra når andre trenger hjelp på sjøen, det gir meg mye tilbake. Det fellesskapet som jeg opplever med de kollegaene som er på skøyta og i resten av korpset, er veldig givende og lærerikt.